Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til FIFA 19 spillekarriere med Odin Strong. Vi har en veldig viktig kamp nå, seriekamp mot City, og den er borte. Og som dere ser så er vi på førsteplass på tabellen, men vi har City bak oss med bare 5 poeng. Så det er veldig viktig at vi vinner den her for å opprettholde det forspranget vi har på de. Vi har også noen landslagskamper som ikke jeg bryr meg så veldig om her. Jeg vet ikke om jeg har blitt plukket ut til det laget, jeg er litt usikker. Men det frister ikke så veldig å spille de, i hvert fall ikke når de spiller så særlig mye rolle. Hadde det vært noe, det har jeg sagt tidligere i serien nå, hadde det vært noe kvalifisering til noe EM eller VM eller sånt nå, så hadde jeg selvfølgelig spilt de, men siden det bare er vanlige vennskapskamper, så gidder jeg ikke det. Og vi spiller jo i Premier League, og da er det mer enn nok kamp fra før av. Både Premier League, og så har vi FA Cupen vi fortsatt er med i, og Champions League. Så ja, jeg tror jeg holder meg til de jeg har her. Vi skal spille mot City. Nå har jeg også endret litt på innstillingene. Som jeg sa tidligere, så vil jeg at computerne skal gjøre litt bedre. Jeg vil ikke at vi skal gjøre det dårligere, men jeg vil at computerne skal gjøre det bedre, så de skaper litt flere sjanser. Det blir kanskje litt mer mål. Men jeg vil ikke at vi skal gjøre det dårligere, for jeg vil heller at det blir kamper hvor vi virkelig er nødt til å kjempe for å vinne, og det blir sånn 3-2 eller 5-4 eller sånt noe, i stedet for at det har blitt sånn som det har blitt tidligere i serien, når jeg har endret på vanskelighetsgrad, når det ikke har blitt mål i det hele tatt. Par kampe ender bare 0-0, ikke sant? Og det er ikke noe moro, synes jeg da. Så, men nå har jeg endret litt på det, gjort det litt bedre, så får vi se om det har noen innvirkning nå. Nå spiller vi mot City, så det kan til denne her plutselig bli vanskeligere enn de tidligere kampene vi har spilt, når vi har spilt mot Leeds og Watford og sånt nå, men vi får se. Og så må jeg bare si at hvis dere legger merke til at hvis det er noen endringer i stemmen, jeg vet ikke om det er det på opptak, jeg har ikke hørt noe på det, men jeg er litt forkjølet, så da vet dere det. I hvert fall, jeg bare kjente at jeg hadde litt lyst til å tape nå, for nå har jeg ikke hatt mulighet til å tape de siste par dagene på grunn av at jeg har vært forkjølet og hatt vondt i halsen og hele pakka, men nå begynner jeg å bli bedre, men det henger fortsatt litt igjen, men jeg kjente at nå hadde jeg veldig lyst til å spille FIFA. Så nå skal jeg ikke bable, for nå har jeg bablet alt for mye allerede. Vi skal spille mot City borte. Alright, here we go. Derby-kamp mot City. Veldig viktig kamp til greiene her. Som sagt, det så på tabellen. Vi er over halvveis med kampene nå. Veldig kult at vi har kommet såpass langt. Men det her er en veldig stor kamp, og det er jo veldig kjent for at disse kampene blir intense når det er City mot United. Og da er vi på disse stadion. Nå husker jeg ikke helt hva den stadion heter, men det fikk vi kanskje se tidligere, men jeg glemte å sjekke det. Lag med flest mål, vi har 63 mål, sitter jeg på andreplass med 50 mål, så vi har skårt definitivt mye mål denne sesongen her, det er det ikke tvil om. Og nå spiller vel Christensen fra start også. Han er jo en danske vi har kjøpt tidligere i sesongen. Veldig bra at vi faktisk begynner å bruke han, for det tok en stund før vi faktisk begynte å bruke han. Kevin De Bruyne er jo fortsatt med her, så jeg. Mendy, jeg vet ikke om han vanligvis spiller på City, men ja. Forhåpentligvis klarer vi å grabbe en 3 poenger her, men det kommer til å bli vanskelig, definitivt. Der er vi han duden der, ja, han har jeg sett før. Martinez eller et eller annet, og så er det bare Sané som fortsatt spiller her. Skal vi se på start. Ederson spiller fortsatt her, selvfølgelig. Ok, ja, Laporte, der var Mendy, jeg trodde ikke han var venstrebekk, men ja, der var Kevin De Bruyne. Silva heter han selvfølgelig. Sané og Romero i midten. Romero virker som er en sånn akademispiller. Det kan jeg tenke det er det, men fra avataren hans så det i hvert fall sånn ut. Her har det startelveren vår. Van Dijk er på start. Der har vi Christensen, vet du. Chilwell. Pereira. Pogba er med. Talisca er tilbake, vet du. Bergwijn og Rashford. Og Odin Strong på topp. Veldig bra. Ok, det er en veldig viktig kamp, gutta. Det er første kampen min i fuckings for den sessionen her da, så håper at det her går greit. Jeg burde kanskje hatt en oppvarmingskamp i starten her, men nei da, det går bra. Det går så bra. Forhåpentligvis klarer vi å prestere.
Veldig fin takling. Spurt på Rashford, du har det her. Og du velger å sentre der. Åh, det er ikke det riktige valget egentlig. Han burde bare fortsette å løpe i, men ja. Men som dere ser kanskje allerede, så har jeg satt opp passningshastighet. Jesus Christ. Passningshastigheten til City. Det går mye fortere enn vår, det er helt sikkert. Men det var... ja da. Vi får se hvordan det blir neste par kampene her. Jeg vet ikke helt hva de snakker om. Vi har, ja. Prøv meg på skudd. Åh, du glemte å endre kamera. Fikk nesten ikke sett det hvis du ikke hadde fått sett det målet. Nei, men det er litt for kjøla. Det hører dere kanskje, jeg vet ikke om det høres på opptak. Men så jeg er fortsatt litt tett. Tett i nesa. Rennans nese, men jeg kjente bare at jeg hadde veldig lyst til å tape et eller annet. Jeg spurte, det var jeg som spurte om passningen da, jeg var helt alene. Jeg sto kanskje i offside, jeg vet ikke. Men ja, jeg kjente bare at jeg hadde lyst til å tape et eller annet. Nå har jeg ikke kunnet tatt opp i det siste på grunn av at jeg har vært forkjøla. Startet med sår hals, og det ble bare veldig... Det ble bare verre og verre, egentlig. Og det var det, det verste jeg vet med å være forkjøla, det er å ikke ha smak. Nei, ikke ha smak. Vondt i halsen, og ikke ha smak er en god annen plass, men... Ellers så er det jo ja, vondt i halsen, det er ikke noe deilig, altså. Det var skikkelig ille. Dagen etterpå, når jeg begynte å kjenne at jeg hadde det. Så da ble det ikke noe opptak for min del. Men nå begynner jeg som sagt å bli bra igjen, så nå kjente jeg at det var på tide å få spilt litt igjen. I hvert fall prøve meg da, så får vi se. Kan det bare bli en eller to kamper her, men vi får se. Vi får se. Jeg prøver å legge inn. Får du avslutte den da? Åh, det er målgivende! Mot City, det er Bergwijn, tror jeg. Nydelig mål. Starter med å ta seieren mot City. Jeg håper det er våre supportere du løper opp til nå, ikke... Åh, deilig start. Hedda over keeper der. Ja da. Og det var ikke mange som var... Og vi er helt oppi der! For at supporterene våre er jo ikke i nærheten av banen engang. De er blitt plassert opp i høyre hjørne eller et eller annet. What the fuck? Ja, ja. Vi tar 1-0 ledelse mot City borte. Det er viktig. Viktig at vi starter på den måten, at ikke vi får et mål mot vårs, hvertfall. Det der tar jeg bildet av. Det var ikke akkurat det beste... kameravinkelen, det greiene der, men... ja, ja. 1-0 mot City. Bergwijn skårer. Fantastisk. Og så har det vært så jævla mye fluer og drit rundt i huset vårt nå. Jeg vet ikke om dere har opplevd det samme. Altså, det er jo fortsatt litt sånn... jeg vet ikke om jeg vil si at vi er i sommersesongen fortsatt, eller om vi er på, i høsten. Jeg vil si kanskje at vi er kommet... Ja, sent sommer kanskje da. Nesten høsten. Men det er så jævla mye fluer og drit på kjøkkenet og overalt nå. Nå har Paradis klart å komme seg inn på rommet her, hvor jeg tar opp, selvfølgelig. Oi. Åh, den har det høya, vet du. Så, nei, det er jæklig irriterende. Jeg vet ikke hva det kommer av, for vi har jo hatt noe... Kanskje vært litt sløve med å ta ut maten og sånt. Og det er litt for lang, men du... Vært litt treng med å ta ut det, men det er liksom bare å la frukt stå ute på benken. Kan du heller ikke gjøre noe også, vet du, for det tiltrekker de, og det... Faen, det er så kvalmt og så irriterende at de er faen meg overalt. Bananfluer og... Ja, det er ikke akkurat bananfluer heller, men det er vanlige fluer, og så er det... Oi, damn. Vanlige fluer og... Ja. Veldig tilfellig at de begynte å snakke om fluer nå midt i en FIFA-video, men... Det er jo nesten litt for meg, når jeg tar opp, så er det litt sånn der... Jeg trenger ikke noen terapi-greier, jeg vet du. Jeg kan bare ha en opptaks-session. Jeg bare spiller et eller annet spill, og så tar opp i to timer, så er det nok terapi for meg. Det er luftet litt for dere, det jeg går igjennom og tenker på, da. Og det holder. Åh! Nei, what the f... Der, ja. Tre skudd. Og endelig så gikk det inn. Åh, fy fader. Jeg startet med stillestående skudd i stanga. Der. Åh, at ikke den gikk inn. Og så Bergwijn blir redda på strek. Og så kommer Rashford, og da ga de ikke Anderson bedre. Han ble sikkert jævlig frustrert at ikke det var noen forsvarsspillere som hjalp noe særlig der.
Han gidder ikke å hoppe engang. Han ble sikkert såpass frustrert når ja, tre skudd på mål uten at forsvarsspillerne blokkerte de eller forstyrret eller noe ting. Ja, 2-0 mot City. Det er fantastisk. Og nå når jeg tar opp det her, så skal jo United snart spille. De har jo tatt seg en pause på grunn av at dronningen av England er død. Det har jeg ikke vel snakket om på kanalen tidligere, men det er liksom litt sånn. Ja, jeg avslutter der, ja. 3-0 mot City borte. Deilig. Men ja, så, dronningen av England er jo død. Det er jo skjedd, det er jo en stund siden det nå, i hvert fall når denne videoen kommer opp. Men da pleier ikke jeg å ha noen sånne videoer eller snakke om når kjentfolk dør, holdt jeg på å si. Men ja, så de tok seg en pause på grunn av det da. Eller utsatte i hvert fall noen av kampene. Men nå er det jo i Europa-ligaen vel, som de skal spille mot et lag fra Moldova. Så de er i Moldova nå da, for de skal spille i morgen, når jeg tar opp det her nå. Så de skal spille mot de, det er det beste laget. De tydeligvis, det er bare søkt opp på Google, så regjerer jo de i moldovsk fotball da, tydeligvis. Så vi får se om de klarer å slå de, eller vi leder 4-0. Jesus Christ. Jeg må sette opp enda mer. Nei, det er offside, det er offside. Åh, jeg så det hjørne flagget, eller jeg så, ja. I saw the bald guy. Det må være så vidt, altså. Ja, ok, det er litt soleklart. Han som dekket han løpte akkurat foran han, eller løpte oppover banen i siste lita. Men ja, så vi skal spille mot de, forhåpentligvis klarer de å vinne. Plutselig er Pogba nede, what the fuck. What the fuck, plutselig er bare folk nede. Forhåpentligvis klarer de å vinne den. Vi får se. Prøv meg på enda et skudd. Åh, treffer den jævla stanga igjen! Åh, heldigvis har vi skårt et mål da, men fader ofte jeg skal treffe de stengene noen ganger, altså. Men ja da, så vi får se. Neste Premier League-kamp vet jeg faktisk ikke hvem de skal spille mot. What the fuck er det Van Dijk og de surer med nå? Så ja da. Veldig kult at United gjør det bra nå. Nå i det siste har de i hvert fall gjort det veldig bra. Å, klarer de å få til et skudd her da? Det går jo langt over. Nei, 3-0 mot City. Her ser det våre et problem på forsvarerne. Vi har treffet i stanga to ganger og fått et vanlig skudd på mål og et mål. Ja, vi har treffet i samme stanga to ganger. Ja, sånn skjer. With the Brune. Og han gjør det jo veldig bra. Han Haaland også, selvfølgelig. Oi. Jesus, her var det mange folk nå. Prøv å legge inn. Ja, den vinner vi ikke, ass. Er det noe kanskje Odin Strong ikke er så god på, så er det å hedde. Er det corner? Ja. Prøver på en tom spesial her, da, skal vi se. Åh, litt for lang. Det er siste muligheten før pause, tenker jeg. Ja. Kan vi liksom gå og blåse av nå, i stedet for å blåse det. Frispark. Neida. Bare senteret til en av de dudene her. Der ja. Skal vente til vi får ballen, vet du, med å blåse til pause. Ja, men 3-0 til pause er jo ikke dårlig. Det er deilig med kamper, synes jeg, som det blir litt mål også, da, men jeg vil jo gjerne at computerne skal få til litt mer. Da. Det er det jeg tenker på å endre på innstillingene nå, er å få det til at de gjør det bedre, ikke at vi gjør det dårligere, men at de gjør det bedre og skaper litt mer sjanser, og at de kanskje får noen mål, da, rett og slett. Så det blir litt mer spennende, og at vi må virkelig kjempe for å få de tre poengene. Da. For til og med mot City nå, ikke sant? 3-0 til pause er jo ganske urealistisk, egentlig, i hvert fall med sånn tanke på sånn som City er nå, da. Hvor de gjør det veldig bra, og har han der faen hva er det han heter igjen da? Pep Guardiola, eller hvordan faen du skal si det? Og han har jo hatt veldig stor suksess hele karrieren, egentlig. Så vel et eller annet bilde hvor det sto liksom, hvordan det gikk med han i de årene han var
kaptein for både Bayern og for Barcelona og City, ja. Ja. Så han liksom aldri kommet på noe verre enn annen plass, eller hva, et eller annet sånt nå. Det var helt syke stats, og det er enda målgivende, og vi leder 4-0. Jeg må endre på innstillingen, altså. Det her er jo helt... Men jeg sliter fortsatt med nesten at jeg er ferdig med den serien her, i hvert fall ferdig med sesongen. Så likevel så klarer jeg ikke å finne en bra mellomting. Enten så sliter vi så jævlig med å få ballen i mål, eller så blir det sånn som det her hvor vi vinner 4-0. Jeg vil gjerne ha en mellomting, men jeg sliter veldig med å finne den. Så jeg må bare fortsette å gjøre endringer på innstillinger og se. Og til og med når vi gjør det såpass bra mot City, da, hvor det burde ha blitt en tight kamp, så ja. Men det er som jeg sier, jeg vil gjerne at vi at det ender med at vi, det blir mye mål fra begge sider, da, i stedet for at det blir sånn snøve session hvor jeg hadde, hvor vi virkelig sleit med å bare få ballen i mål. Det ble liksom alltid liksom 0-0. Det var flere kamper hvor det ble 0-0, ikke sant? Så det, ja. What the f... Ja, det er helt sikkert. Avslutt. Åh. Åh. Pogba! Åh! Prøvde meg på en sånn en der. Neida, så det var bare å gjøre innstillinger til neste video, for det her er jo såpass urealistisk, og det er litt moro når det blir litt mer... Litt mer utfordringer, men ikke såpass utfordringer med at jeg ikke sliter med å få ballen i mål mot fuckings Brentford eller Burnley eller sånt, liksom, hvor det ender 0-0 er bare for ikke jeg får ballen i mål, og motstanderen skaper ikke noe sjanser, og nei, jeg vil ikke tilbake til det punktet i hvert fall. De Bruyne. Der, ja. Men så mister de den der. De kommer liksom seg ikke inn i boksen. Og når jeg har spilt på høyere vanskelighetsgrad andre ganger jeg har spilt FIFA, så er computerene veldig sånn at de avslutter ikke før de er liksom 2-3 meter, nei, et par centimeter unna målstreken, og det at ikke de tør å skyte med, liksom. Sånn som det, bare at det faktisk får ballen på mål, da. Ja, det er svakfoten, der ser du han faktisk, når vi snakket om en sted, Pep, ja, et eller annet. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si navnet hans. Men City gjør det jo bra denne sesongen her, både, eller virkelig, da vet jeg ikke, men i hvert fall her da, som de er på andre plass, ja, de er bak oss med bare 5 poeng, og det, ja, not bad. Oi. Ja da, hosten henger litt igjen. Kan nok at det ikke blir så mange videoer i denne sesjonen her. Vi har slitt litt med hoste. Ja, det her er jo helt... Ja, enda målgivende. Dombele, nå er det bare, ja, det er bare bukke. Jeg skal definitivt endre på innstillingen av det, folkens. Det er det ikke noe tvil om. For det her er jo helt overkjøring. Nei, jeg regner ikke med det heller, at det skulle bli såpass one-sided. Men det er da liksom vært litt moro at de hadde skårt like mange, da. At de hadde skårt 4-5 mål. Det er liksom litt det jeg lengter etter. Plakke, som sagt, noe moro å spille FIFA, og du får bare ikke til en shit, og da er det hva sier han skårer, og Jesus Christ. Det er, det er ikke noe moro når du ingen får til noe. Hverken jeg eller computeren, at det blir 0-0 mange kamper, og liksom kanskje bare ett mål i 1-0, og ja. Da er det mer moro når det blir litt mål, sånn som nå, da. Martial. 6-0. Jesus Christ. Og det er det som også er litt problemet, som jeg har nevnt tidligere også, tror jeg, da, at det er såpass stor forskjell mellom de forskjellige vanskelighetsgradene. Det er liksom, går jeg opp en vanskelighetsgrad, så er det så stor forskjell. Det er det som er så irriterende. Jeg tenker det kan være en mellomting, da. Og det har jeg slitet med på nyere FIFA også, at jeg har hatt det samme problemet der også.
Skyter du stanga derfra? Wow. Det var nesten litt imponerende. Gerrard. Han slutta i Liverpool, og så gikk han heller hit. Og så bommer du der! What the fuck, vi kunne skåret så mange flere mål. Hvem faen var det? Vent litt nå. Chilwell ble byttet ut med Martin. Ja, stemmer, vi kjøpte en da Martin i det overgangsvinduet som var nå, tror jeg. Husker ikke hva mer han vet da, men... Ja. Oi, det var jo kjempetabba meg da. Der ja. Åh. Vi prøver oss, vi er sultne på flere mål. Oh my god! Peker opp til himmelen. Jeg vet ikke hvem han dedikerte det målet til, men ja. Deilig med sånn langskudd. Tenk hvis det hadde skjedd i virkeligheten da. Det er ganske urealistisk, men fy fader, og kult det hadde vært hvis det faktisk hadde skjedd. Tar et bilde der også, ja. Trenger jeg ikke å tenke på å skaffe noe... Lage noe screenshot etterpå. Nå har jeg en del å velge fra her. Vi har jo skåret så mange mål, det har blitt så mange... Kule feiringer her, at du... Men de er jo, det er ikke noe rart at de kommer seg frem heller, da, for vi er jo jævlig gode til å forsvare vårt. Jesus, det var liksom én angrepe mot så jævlig mange. En angrepe mot... fire United-spillere. Skal vi få hat-tricka? Vi traff en stang der også! Var det tverliggeren den gangen, eller? Det er den samme fucking stanga. Det er det samme. Vi har treffet den stanga der tre ganger. Jeg kødder ikke. Tre ganger har vi treffet... Men 7-0, nei. Hvorfor skal det være så vanskelig å finne en mellomting, da? Fucking hell. Går jeg en vanskelighetsgrad opp, så blir det for vanskelig. Bernardo Silva. Ok. Jeg så Talisca i midten her, men da var det for sent. Jeg står offside! Jesus. Fri minutter. Midten her, jeg skjøt! Jeg skulle til å si jeg skjøter. Bernardo Silva. Nei, får vel ikke til noe siste sjanse her nå. Men 7-0 er definitivt mer enn bra nok. Det er helt sikkert. Det er sikkert de dritforbanna, de City-supporterne, men det driter jeg. Vi ble nok banens beste, vil jeg tro. Vi går og trøster Mendy, tror jeg. Ja, vi gjorde det. Det går bra. Jeg tror vi vant ganske mye mot de siste gang vi spilte mot de også, så... Nei, det er selvfølgelig irriterende, synes jeg, at ikke jeg klarer å finne mellomting der på vanskelighetsgrad, men... Jeg må bare fortsette å prøve til jeg finner noe som passer. Men, vi vant 7-0 mot City, og enda viktigere, det er 3 nye poeng, og da har vi en forsprang på de på 8 poeng, og det er jo veldig bra. Ok, folkens, det var 3 nye poeng i Premier League. Vi er oppe i 64 poeng nå, nå har vi 8. 8 poengs forsprang på City. Chelsea har ikke spilt enda, så vi har ikke fått sett så mye poeng, men da har vi 8 poengs forsprang på de også, uansett om de vinner. Så veldig bra, og vi har da 9
9 kamper igjen har vi i Premier League nå. Det er veldig kult at vi begynner å nærme oss. Det kommer sikkert å prate om det etter hvert, at nå spiller ikke noen rolle hvor bra andre lag gjør det, for nå har vi en såpass grei ledelse der. Vi får se. Men vi tar avslutter her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer FIFA 19 spillekarriere mode in strong, så er det bare å legge igjen likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær snill og abonner, folkens, så vi klarer å få den kanalen her litt større. Med over 3000 videoer, så synes jeg den fortjener det, og det håper jeg dere er enige i. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi pratas.